I mean, it's looking pretty nice in there. Ja, det var nice å sette. What it did. Ja. Nå det faktisk gode setteplasser. It's pretty good. Men, altså... Jeg skjønner jo ikke hvorfor de... Er det Deli de Luca som har liksom kjøpt butikken? De må jo være det. Ja. Ja. Jeg tenkte jo først at de skulle ha sånn vanlig Deli de Luca-mater, og da tenkte jeg at, oh god, that's fucking stupid, når SO er så populær som det. Was it though? Kinda. I don't know. Esoburger var jo dritgodt for 10 år siden. Yeah, men they're still riding fucking high on that hype, dude. Fair. Very good memory for you here. Yeah. Yes. Yes. Speaking of winning games, though. Yeah. I won my game. It was a tough one. We had a jungler. Do you think we have a jungler? Oh, that is a... No, we had a jungler in my solo queue. Oh, yeah, how did the solo queue go? I won. Good, good. Kinda salty. Oof. Pressure on I won. Ah, okay, fair. Fair. The rest is fuck on. Yeah, fair. Fucking misfortune, dude. Irakan was actually pretty nice with the Jhin. Yeah. Irakan is busted now, though. Mal, son. Yeah. Just in general. Ooh. Are we doing the bindings, bro? The bindings, bro? Fucking double bindings, bro. Fucking bro. That was... Nah. Bindings, bro. Okay. The Braum stop you, bro. Let's do the bindings, bro. Yeah, bro. Oh, yeah. Tank back, jungle. Get... Should have just called the stream, bro, bro. Why did he not pick him, dude? You know, he's jungling. Ah, right. He's a joker. Hmm. Vi hadde Shyvana, right? Mm. Hver gang vi under fire hjertet objektiv, typ Drake eller Baron, ja. Så på fette motsatt siden av mappet. Så, bitch, you're the one who's supposed to be here first! Alla den kindreden vi har. Just worries. Nice. Oof. That's a painful one, dude. Det var en return da, så da går det. They usually follow them. Yeah, that's good. Good spot, that guy, Jhin. Yeah. Yeah. Fuck, do the start of my double turn. Don't care. Don't care. Pussy, bro.
Yeah, jeg mener, hun har first strike, så jeg bare cancelet first strike. Gjennom hele gamet, hva er det? Who the fuck walks up there, dude? Jeg skulle starte Q. Jeg vet ikke hun skulle være så fette dum. Jeg så hun kom, men jeg gadde liksom ikke gå, for jeg trodde ikke hun skulle helt dit ut. Yeah, what the fucking idiot. Interesting. Hun spiller mot Morgana Lux. I mean, who the fuck walks up there? Yeah. I mean, AD Carry. She watched the stream, dude. She knew you had done yeah, it, dude. Yeah, yeah. Det er to stykker som ser på streamen. Det er du, og det er meg. Og hun, og det er hun. Right. Dick. Yeah, and I started fucking W, dude. I'm laning against Big E. Do you know who Big E is? Big E Smalls? Big E. Fat nigger wrestler. I think it was a rapper. Oh, that's also, that's Big E Smalls. Oh. Big E is just a fat wrestling thing. Fat boy. Big boy. A chonke. Chonke boy. Chonke. That's a fun word. Oh. Oh my god. Speaking of chonky. Getting chonked? Getting chonked, dude. Fucking junglers. Fucking mid laners playing like fucking ass. Damn it. I'm garbage, dude. Jeg ble så jævla voldtatt. Og så er det jeg som dreper han. Oh, that's sad, dude. Yeah. Usually how it goes when they overextend. De begynner å bli cocky, tror at de har det, og så bare... Fucking barrier, bitch. Barrier, bitch. You did the barrier thing in the tower, right? Yes, yeah. I did. Works every goddamn time, dude. Yeah, it's kinda amazing. Oh. That was a sad, sound snare there. Oh, hvorfor flasher han inn? Hvorfor er det ikke i tårnet, dude? Hvorfor flasher du inn, jeger? Hun har fette heal, fette drepte selv. Hvorfor er du der, Viego? Nice. He has started the jungle. Åh, det er sånn fette no fucking reason å flashe inn der. Sure, så blir jeg slått inn i tårnet der. Sure, bro. Fuck that snare, bro. That was a sad snare. That was a fucking shit-ass snare. All those minions. She would have been dead. Yeah.
My entire creep lead is gone. Yeah, our lead here is gone as well, because Jin fucking entered it. Han gjorde sånn som midlaneren deres gjorde. Ah, nice. Think you have it. Oh, the fucking heal, by the way. Heal baited. Altså, er du silver? Han som blir baitet av heal. Fucking for real, though. Baited by a fucking heal. That's stupid. Hvorfor er Vego der? No, you know. I wanna go check the things. Vego, hvorfor er du fortsatt botside? Oh my god, whatever. Vi skal ta Drake, ja! Vi skal ta Drake, ja! Hvorfor er jeg her, Vego? Hvorfor tror du jeg er her, Vego? Han skal ta Drake. Dogshit jungle, dude. Oh my god, tenk at du blir kastet her når det bare du så er det. Fucking idiot. Dog. Fy faen, altså, er det fette mule? Really? Fy faen, så irriterende, da. Really, boy? Really? Really, Diego? Really? Kan du ta noe så helst du objektiv, sant? I stedet for å gjøre alt annet enn det du skal gjøre? It's on them now, I guess. Faen så spiller jeg for en Cloud Drake, dude, når vi har free fette Voidlings. Ja, det er så dårlig. Nei, så. I've seen, dude. Det skal være, hva han heter? Laslos. Å, faen at jeg ikke så hva Shyvana heter. He got the Voidlings. Yeah. Fucking all I want this season is that jungler tar Voidlings. Ugh. Why are you up my ass? Yeah, the Brom roam. Yeah, it's fucking strong, dude. Brom. Bros Roman, dude. That's not his spot. Of course. Så jævla gaffa med skogen her. Jeg
søppel dum. Han rusher Kraken Slayer. I mean, enemy team is pretty tanky. Are they though? Med sin Clawfield og fette Negatron Cloak oppi topplet. Hva er du rushet den for? I know. Kjør fette Lethality eller noe, så du ikke datter av. Yeah, Lethality er vel litt liker. Jeg falt som first item. Oh my fucking god, du. Hvorfor i faen venter jeg ikke, Vegard? Med fette drit. I'm losing to Vi. Not this. Ja. Yeah. Vi er ennå hovreda. Jeg går ned bot igjen. Bra da, for jeg må reset når Dragon får... Dammit, Vegard Flash. Fuck den her Vegon, ass. Oh my fucking god! Må du gå da? Ikke vi snur før! Follow. Jeg skal follow den dagen du rør den skjetne. Fuck meg. Shit. Har hun ult igjen? Ja, yeah, maybe actually. Live. Dammit. Could not have greeted for the last plate. Fann at han begynte å ult der, det var litt trasig. Jeg får stønne begge to i en ult, og så står han milevis unna og ulta i stedet for å bare auto-attack. Fight da, la meg med. Ja. Det er noe. Getting the things, it's all good. Boom boom. Oh. Fuck. Am I out? Maybe? No. Sorry. Again, kan du bare auto-attacke sånn trullt? Whatever. Kanone, hvor er han da, Jin? Hva han har dødd til? Emma fulgte han mens han stod ulte. Åh, bra! Kan vi ha slutt å ulte, eller? Fuck, det er teamet. Good jungle, for real. Ikke rart du synes det, Timo, når han lever 9 mil opp i rævhålet der. Yeah. Tits that shine, I mean, jeg var gamer girl. Ikke rart. Så du jukker deg på stream. Twat. Missing care. Håpa de når det er veien. Jeg tror vi kommer med her.
Good. For poppa med. Jeg tror vi tar et teltårn hvis Vegard ikke backer. Vi backer. Vegard driver å pushe, så... Finn, jeg må ikke mer på veien, så da er han og... Kan folk begynne å realize at vi har 6 fette stacks med Void? Ikke tenk i hovedet, vet du. Ja. Fuck off, Jin. Hvorfor backa du der, dude? Back ikke engang save av bot-tårnet, liksom. Det er sånn... Fuck sake. Whatever. 3-0. 40 creeplead. Reduced to ash av min egen jungle. So fucking annoying. Fuck, Timo passet den veien, ok, det er ikke noe jeg kan gjøre. Kan vi få redda Viego her? Wow. Ok, never mind. Det er bra han er fed, for yeah. At de bygger jo bare MR. Ja. Yeah. Så står det noe for at jeg skriver. Han kjører ult her. Amazing. Men du fette, hva er råd til å attacke noe, Jen? Fy faen, altså. Not here, dude. Buffoon team, ass. Nice. Actually, big. Fuck them, Jin are garbage. Uh-huh. Han gjorde det sånn halvveis decent i lane helt til han fikk level 6. Thank you.
Okay. Damn it. Han bruker jo ult mer enn han bruker basics, den fyren. Yeah, I know. Fuck, hva det er shieldet for noe? Ja, han rushet den mot dem, nice. Fuck. Hvor det ble da de tre andre negrene som sto bak oss her? Nei, jeg vet ikke. Fuck off. Viego spiller for kills. Jin vet ikke hva han gjør for noe. Og vi har Teemo. Kan vi dette sjøv? Vi scaler ikke her, boys. Nope. Hvorfor fighta de 2v4? Jeg var så ahead! Ja. Lenge bak en fette Uganda er på skolen. 90 mil! Så vidt de får til å bygge et rør. Drener i Njøvibakken. De har ikke noe vann å legge rør for. Fair. Don't be there, dude. Du har ikke et team. Jeg har bare satt opp for Baron her. Oh my fucking god. Ikke noe CS heller, så Trundle kan bare run riot. Ja. Yeah. Jeg tror vi må bare prøve for et retard play på Baron. Vi vil ikke bruke Baron hvis vi får den, det der, altså. Hele teamet deres er botside jungle, guys. Hele teamet deres er botside jungle, guys. Oh my fucking god! Wow. Wow. Thank you.
fuck den djinn her, altså. Ah, Timo, du er så satten. Kan du splitte og stoppe denne Trondheim? Nope. Han har sagt det flere ganger til han skal gjøre det, men vi har nå faen med mest av alle tårnene. Ja. Du, Timo, du ser at Trondheim er topp, ikke sant? Hvorfor ulta du, dude? Hvorfor ulta han der? I don't get it, dude! Fan med bra at du var der og hadde en ability, og så har hun fått støkket av igjen. Okay, good. I had to... I had to waste everything, though. That's what it is. Synes vi funnet alt gullet inn I Timo. Ja. Yeah. Da hjelper jeg fint litt. You're dead now, Jim, right? Kan Timo... Ok, det noe greit at den på setup penger til. Men... her møster vi topp, og nice. Nice. Spreng nå da, Timo, din jævla idiot. Ja, FF! FF! Hva fri faen skal Timo sette setup for Drake når 3 topplane? I don't know. Han kjører 71 shroom hele gamet, nå skal han begynne. Ja. Yeah. Fuck off. Jin fikk noe faen med til å dø på et vis med der, jeg fattet det ikke. Jeg fattet ikke hvordan han fikk det å dø der.
Joke AD carry. Gå nå da, Vego! Wow. Wow. The gen ult. God. Neste gang er vinn lane. Livet er game. Du slipper top game. Jo. Åh, for sånn. Jeg var 9 mil ahead på denne fetto. Ja. Jævla verdiløse fucktards. Da folk spiller champions med crowd control. Eller spiller champions og det skal spilles. Jævla retards. Spiller du djinn, så ulta du ikke. Ja, du ulta når de er kommet så langt unna at du ikke har noe annet å gjøre. Oi, dette er ferdig og du skal clean, da kan du. Ja. Han begynner å spille AD carries i midlane, så jeg faktisk ser noen som dealer AD damage. Ja. Joke. Tenk av den Maokai okay, der, dude. Mhm. Faen, det var en sweet av den Maokai. Okay. Han skulle spille Viego. For some reason. Han trodde det var smartere å spille Viego solo frontline enn Maokai solo frontline. God damn fucking retard. Checks out. Faen, full boy name changer. Perima meg. Jeg fatter ikke at du måtte bytte navn på grunn av at du heter Permaban. It's so stupid, dude. It's beyond stupid. Her har du hetet Permaban i et år, ikke sant? Altså. Well. So weird. Åh, jeg kan ikke endre navn før oktober.
Siden jeg var forced to do it. Ok. Ok, right. Ok. Nice. Ja. Må ikke ha så offensive navn, Peter. Herregud, altså. Univers. Er det der offensiv? Skjønner du det ikke? Altså, er du så bigget at du ikke skjønner? Jeg skjønner det ikke heller, for to be honest. Hadde vi vært bandet for det vi har suttet og sagt hvert jævla lolgame vi har spillet? Ja, ok. Det har jeg forstått. Hvor med band? Nei. Det var feil årsdag da. Det var 2023, ah, right? Ja, det var. Ja. Ah, it all makes sense. Because you're not like 1 year old. That's just weird, right? Oh, that's on me, man. Yeah. I understand it now. Yeah. Just makes sense, dude. Fett, det ene også som gir mening da, to be honest. What are we banning? Banning Blitzkrieg is a poor alternative. I'm gonna go rogue on the champions here. Altså, jeg ser en djinn eller en kajsa nå, så spiller jeg ikke faen jeg vil der hjemme. Fuck, og så swappa de. Niggers. Ja. Yeah. One trick er topplane vårt banna. Good. Swap me, bro. They pick Jin. Nei. Nei, jeg er gøy. Faen, jeg ser at han er. He's banned. Or AD Carry banned it. Of course he did. Det var så snill å pick Kai'Sa, bro. Hvis han picker Kai'Sa her når vi har null dive, da blir jeg ganske annoyed. Ok. An ish okay pick. Litt gap i teamkompene. Ja. Tror du det er Galio eller Brand Support? Brand. Ja. Sadly. Yeah, have fun mid, dude. Eller så er det Sion mid. I hvert fall at det er galt å toppe det, jo. Ja. Selv om det er sikkert decent denne season. Oh, it is. Gud, husker du gamle galt, jo? Nei, jeg skal begynne å spille tanks. Jeg må bare spille tanks så lenge det er broken. Ja, egentlig. Det er egentlig det jeg skulle gjort med RD på teamet mitt, for du har jo follow-up. Så Ornn har vinnrate på 80% nå? Ja,
Det hadde jeg merket til de gamesene jeg spilte våren. Ja. It's kinda fun. Kinda stupid. De holder for at Ramos datt jo litt av når de fjerner runesen da. Oh. Hvorfor er ingen her? Hvorfor er ingen her, dude? Når jeg får stønne de to mann tre ganger på ram. Ja. Caitlyn gets a double though, it's fine. Maybe triple. Triple. Okay, that's big. Okay. I wasted both my sums though. Yeah, I wasted bare flash. Og så får man hele 37 gull på to assists. Ja. Ja. Og så får han en wave. Ja. That's my early game gone. Ja, assets. Det er kinda nothing nå, litt sånn. Får ikke AXP heller, assists. Får ikke en drit. Brand har ikke supportet item. Nice. Så jeg bør nå botlane har vunnet. Jeg mener, fucking should. Caitlyn kommer til lane med 3 kills. Ja. Hvorfor kjøpte hun ikke bare boots når vi spiller mot Brand, dude? Kan du skite han, dude? Du har Nobo av The Carry, ass. Og hun kommer til lane med 3 kill, og vi blir fucked i lane, vet du. Det er helt sinnssykt. Da snakker du om å fette dumme, ass. Faen, Recurve Bow. Kjem til lane med Recurve Bow etter å få triple kill. Level 1, du. F. Jeg gidder ikke der. Hva i helvete er det Elise held på med? Fucking end your entire family's existence. Hvorfor kjøper hun Recurve Bow når hun får triple kill level 1, dude? A joke! Okay, redeemed. Actually, redeemed.
får ikke fett deg sist en gang. Hun er jo... Recurbo, though. Recurbo, bro. Dude, that's fucking insane at du kjøper Recurbo. Når du har 1200 gull i level 1, så er det det lureste å kjøpe. Fucking Berserker Greaves. Fy faen, det var nice. Fette boots, ja. Særlig når man i tillegg er liksom mot brand, det er sånn... Det er Norges dårligste elis på fette Rampage. Ja. Yeah, I do nothing here. Faen, jeg skulle bare gå av det, da, gang. Det er egentlig det der matchupet, men vi har jo Elise. Ja. The counter jungling Elise mot en Galio. Det er smart. Oh my god, Ori, why can't you fall down from the sky across me? Det er jo best, skal du ha. Ja. Caitlyn ult der, ja. Ok, right. Det er noe en sånn en. Du drap han da. Oh my fucking god. FF. Set. Who cares om han ult da? Jeg måtte ult fra deg. Fuck you. Skjønner du at jeg skulle hjelpe en jævla set med drit, så jeg wastet alt det. Ja, yeah. I mean, jeg skjønner ikke. Jeg burde ikke valde rundt, så jeg kan ikke gjøre noe mot Galio. Nei. Vi fikk noen Nocturne ult, I guess. He didn't die, I didn't die. Yeah, and my flash. Galio har ikke Ignite, by the way. Good. Jeg tror det var det, med minner. Ja. Recurbo, dude. Hvorfor rusher jeg for Krakens der? I will never understand. Ok, de har Sio noe galt jo. Hun blir ikke å se dem på en time. Ja, det var nice hvis hun har picket noe for lane. Når du får triple kill level 1, liksom? Ja, I'll recurve, boy, man. Ja, yeah, fair. Kan du bruke auto-attacks, dude?
stunned down, by the way. Nice, nice, nice. There it is. Did you? No, I thought that. Good. Trying to pluck up Jameson, man. It's going to spot it there in Rome, man. Galio. Can't roam. Set. Fucking retard. Oh my god, Galio. Yeah, no shit. My AD carry dead? Oh, actually. Nice. Nice. Recurbo is coming into Recurbo. Play. Recurbo, yeah. Aww. Oh. Fucking Recurbo, useless dude. Still don't get it, dude. Thanks, dude. Yeah. Clutch 20 healing there. Yeah, I clutched it. Du, Elise, når du ser at jeg stønner han der. Ever. Skal vi ta Drake, ok. Ok, be a backup faktisk. For some reason, whatever. Oh. Oh. Hey Caitlyn. Gonna exist today? Maybe? Det gidder vi ikke. I dag. Nei. Ok, for det er Elias inni her nå.
regimes, dude. Chime? Wind chime? Yeah. It's not a shime, it's a chime. Right? Yes. Whatever. I have a fucking chime to pick up. Cunt. Chime. Chime? Chime? Wind chime. Wind chime. Wind chime? Wind chime. Why are you here farming, Elise? Good question. Fish, two can play that game. Talked about a web tell for good measure. What is she on? The question? An enemy has been slain. Hmm. I like a trailblazer på Bardo. Kind of nice. Well. No. She's dead. All because of the fucking whatever it's called. Yeah, recurve bow, dude. Hvorfor i faen er du bot, Caitlyn? Wow. You know, could set this there. Oh, thank you, Anna. Mm-hmm. Oof. I mean, det er jo ikke overraskende så at hun går ned dit da, med tanke på at hun bygger fette recurve på first item, no, fair. Oh.
Han ulta legit topp for å gå før. Ok. Here. Set. Du vet at det en tank, dude. Fuck, du held på meg, Nocturne. Fuck, er den her Caitlyn her? Held på meg, dude! Hva er det de gjør? Nå møster vi midd og. Hva er det de gjør for da? Åh, oh, Seth, du er så fette dum! Du kan ikke out-split en Sion med å gå i andre lane enn han! Fuck den her, Seth, den er det retard. Fuck den her, Caitlyn er det retard. I'm just farming this dude. Okay, for that's your Kate bot lane now. Yeah. That fucking oh, whatever, dude. Ah, it's gonna go beat up, dude. It's done. I'm just on the way. Yeah. Oh my god, Seth, kan du deal med Sion? Backa, så jeg er klar for Drake. Ja. The Soul.
boom. Nei, det er stort. Det er første gang jeg bruker ulten, det er gamer. Det er så fett det med Bard, liksom. Du kan bare bruke den når du liksom er helt 100% på at det blir ikke å fuck opp teamet ditt. Det var litt artig at det holdt Stasisen, eller Grey og Hannes også. Dion sin. Ta Adam inn i bønnen. Ja. Tenkte faktisk ikke på. Det er mange som driver og sånn småklager over at man ikke kan se liksom hvor mye damage og healing items har gjort. Ja. Tenk før i tiden når det liksom ikke var en ting i det hele tatt. Ok. Ja. En liten ting her. Sånn. Litt interessant at det er begge sidelanes som vi har fått ned. Ja. Grubs coming in clutch. Yeah. There we go. Yeah, we can. Oh, it's you? Yeah. Bard verkar faktiskt jävla nice när season. I don't know. Might just be this game. Jeg tror items han litt likere for han nå, enn det de var. Han faktisk ranket i 8 tier nå. Ok. Men det har han ikke vært på years. Ja, for jeg merket det bare å kjøpe den der han Trailblazer, det er fette big. Ja. Det var skønne fun. Eller er det samme jeans jeg har i sted, eller? Might have been. Reporting him just in case. Folk er så drit på denne championen. Jeg vet! Det... It's so easy to play. Fan, hva det var her en dag vi spilte i lagbåt, jeg spilte Pantheon? Mhm. Dette rekka dem. Solo-kuen min også når du var spist. Hvor tok de? Djinn er jævla nice hvis de kan spille djinn. Latterlig mye damage. Jeg tror det er ulta 3 ganger i løpet av hele gamet. Ja. Det er sånn, det...
Det er det du gjør når du ikke kan gjøre noe annet. Ja. Men hvis du blir... I don't know, for enten for clean up, eller hvis dere blir siege, og de har... Sona off, ja. Eller... Ja. Ja. Dere blir siege, det er ikke noe annet du kan gjøre. Nei. Fair enough, fullt. Ja. Hva faen, banger tune going on here now, huh? Yeah, it's kind of nice. Holy. Ja, jeg faktisk 20 pluss alfa i dag. Merry Christmas. Jeg minus 20. No. Nei, jeg tror jeg på 0, faktisk. Ja, jeg på 0. Ja. Oh. I hvert fall ikke på mine siden. Nei. Du vann jo der du solokrøs da. Ja, nei, i morgen skal jeg stå opp til det. Ja. Eller nei, da skal jeg ikke. Men jeg skal game league når jeg våkner. Ja. Har du vært fri i morgen? Ja, jeg er fri i dag. Og torsdag? All week, baby. Er det gøy? Yes, sir. Oh. Nice. Jeg tenkte du har bare 4 fridagen her uka. Yes. Oh. I took out 5. Oh, nice. Bare så da, skal jeg ha fri, så har jeg noe fri. Ja. Yeah. Uten at jeg har rogue arbeidsdag i bettingen. Ja. Yeah. Jeg joinet deg i 4-tida, 3-tida, 3-4-tida. Nice. Faen, om jeg har kun poppet, jeg må ha fette pøs. Banger tunes, though. Bang your tune stuff. Oh. The bot lane. Oh damn. I'll go take a piss. Yep. Why are we having a Janna top lane, dude? Nei faen, jeg håpet det var Pantheon support, dude. Fuck. Åh, Renata har vært så nice nå, dude. Fuck sake. De er pure AD, da. Loud, I guess. Eh. I mean, it should be fine.
Åh, fy faen, det var en kort kiv. Ah, ja, load screen, event. That was a real short one. This is a short one? Yeah. I think it was Pantheon support. Right. We picked Leona, but it was Senna. So I'm kind of screwed. Oh. Oh, mid står ikke og guarda. Ok, nice. And we're dead. No fear. No fear. That's a Draven dude. No fear. well, I have to disagree on that one. Yeah. That's a team right there. Start at upside. Ooh, la, la. Ram is doing the special strats. Yeah. Jeg tror game er free da hvis vi overlever til late game. If we don't, it should be free. Yeah. Oh, jeg kan ikke gjøre en drit til enda. Painful. Jeg kan gå level 2 her da. You have to reload, never mind. Never mind. I take tower hits though, fuck. Ah, that's a good trade still. Good trade, yeah. Oh, yeah, I should have gone. Fuck. Neste gang den tengen har nest landet, så... Åh, det var så sad, da. Ja. Decent trade, though. Du kan flash på han nå, når han showet. Ikke hvis han er under tårnet sitt, så klart. Faen, så han er så heldig med hvor de lander, de røksene hennes. Mhm. He missed the axe, though. I guess. Right side. Bare stay back litt grann. Jeg hater Senna. Yeah, pressure. Det er D-Lose. Design og en champion. Jeg pusher inn det her, og da er det freeze når det kommer ut, egentlig. Ja, yeah, please. Åh, hun står for nær tårnet. Jeg har gått litt lenger ned der, så kunne jeg gått for senda, men jeg tør ikke å ta tower hits mot de der to. Nei. Jeg går for the Raven her. Oh god. Oh god, kill me, dude. Oh god, oh god. How did I miss that? Fuck. That's a sad one. Han får de så jævla langt bak hele tiden, det er så irritert. Oh god. Stunner meg et sekund. Der. Nice, dude. Good shit, dude.
Jeg bare kjøper double cloth armor, en måte. Jeg vil bare ta hvis du skal. Ja. Jeg bare Vlad, så ikke... Jeg er litt... Vi må bare space Vlad, tror jeg. Ja. Jeg blir å få meg en magic resist tank ganske sent, tror jeg. Du får se om han blir fedd eller ikke. Går ut ifra at de er på Drake, ja. Oh, I'm sorry. Whatever. Jeg går ikke her, for jeg vet ikke hvor Kha'Zix er. Han er med, ok? Damn it. Du har ventet til han brukte 8, da. Jeg så hvor han gikk. I'll go pink. Yeah. All right. I can clear then, dude. Better go farm. Oh. Når du nesten er ferdig å ta noe gaper. Denne der, man. Raven. Oh, wow, really? Okay, doesn't matter. Good shit. Oh. Oh. Tenkte å prøve å dodge den. Wow, really? Fan, these are off point. Yeah. Back you, by... Oh, yeah. I have ult if you wanna go. If I wanna dive a Senna, yeah, sure. I mean, it slows. It slows, yeah. Fair. Oh, God. Oh, God. I have Q longer. How is he already here? Pretty short death timer, so I'm just good. Fair. Får du det også tabba nå, eller? Ja. Jeg tror det rusher Trailblazer. Ja. Så har du litt lettere follow-up. Jeg har rullt igjen når vi kommer til lane. Kan vi jo ha litt mer aggro. To tabis. Ja. Det var det jeg tenkte. Akkurat out of range. Damn it. Fuck you, Kha'Zix. Fuck you, Petter. Oh, God. Oh, God. You fucked up. I
Jeg har heal, hvis du... Jeg har dobbelt det. Nice, dude. Oh, nei. Så venter du til en healer før du auto-attacker deg. Look at that. Nei! Nei! Wait, he's still here. Nei! Oh, well. It's fine. Jeg skulle ikke auto-attacker, sorry. Okay, good. Am I dead here? Så no. I'm not. I can sidestep though, så jeg spiller for mye Pantheon i det siste. Ja, la oss gå inn i den rollen, Martin. Det er lurt. Det er lurt, det. Åh, så kommer Vladimir. Dropp nå du, drap han! Wait, this is so clean. No, it's not. It's what it is. It's fine. It's not fine. Faen, hadde hun bare droppet ned meg en gang og drept han i stand for å fette vent. Ok, du får han der da. That's big. Good shit, dude. Jeg skjønner ikke hun venter meg. Nei. Oh, well. Oh. Oh, God. I'm far, far away. Ja, Ramus fikk to opptårene. Ja, good. Nei, alt for korte Death Climbers til det gamet. Jeg tror jeg har så jævla god tid. Ja. Raven kom og, never mind. Ramus is having a good game, though. Yeah. Fuck. You're going to engage him, real thing, at least. There had a fair lust for cannon to... Oh, so came him here, too. Nice, nice, nice. Oh, oh my fucking god. Ja, vi burde respekt Pantheon litt mer. Dammit. Går... Bloodsong, eller går tanke? Bloodsong. Ok. He should be able to soak most of it. Ja. Pantheon er topplaneren der, så derfor jeg liksom ikke tenker over at han skal komme ned bot så mye som han er. Kind of farming us. Åh, oh, wow! Lenge til du er nå på igjen? Fem. Må bare starte en fight her nå, da. Ja, du har ikke mye drit, at det er ikke noe... Åh, yeah. Oh, dude, big damage der, dude. 150 i den der engagementen, ja.
faen, det var deg. Jeg skulle jo prøve Presti Attack, Leona. Ja. Og bare gå sånn herane og empower det, når du er botla med meg. Oh. That's fine. Nice. Oh, vi har ikke tatt tier 1 her. Nice. Ja, jeg er tilbake. Jeg har ult da. Hvis han hopper på det, så kan jeg ulte han. Eneste. Damn. Oh, well, not the tower. Yeah. Kan Pantheon ulte opp på oss her nå? Ja, ok, en jackpot. Oh, damn, du. Det er allerede 500 ekstra damage på den, så LS er gjort. Nice. Pretty good. Er det en tårne? Ja, det er det. I'm 5 seconds away. Yeah, I wasted everything, I'm so dumb. Missing everything, dude. Oh, really? Bullshit. Whatever. Jeg hater Senna. Ja, Senna's... Drit champion. Jeg drepte å falle med meg aftershock. I've seen the Cloud Drake, though. Should have said something though. Pantheon back us, by the way. Oh. Ta drit I å holde TF I livet, Ramus! Fann så mye Pantheon tåler han. Jeg ser jo før meg at Ramus kommer inn der. Ja. Yeah. Hvorfor snurer han og går bakover? Yeah. Whatever. Nå må jeg stå I sideline og farm, for nå har vi wastet hele jævla advantageen vi har. Yeah. Oh, god. Jeg tenkte TF jo skulle gjøre mer damage der enn den gjorde. It does like nothing. Ikke helt sikker på hvorfor ulta der, to be honest.
Skal vi gå topp? Og prøve å få poppet topptårnet, tier 2? Det er safe også, vi har tårnen i topp. Da. Well, safe-ish. Fy faen så tanken er Pantheon her. Dammit. Vi er for low. This is not the plan. Vi skal bare fortsette å push top der. Faen også, guys. Yep. Damn it. Den er passiven under Vlad, det der kommer livet han får tilbake, eller noe sånt? Nei, det er Rage Barnards. Oh, shit. Faen også, jeg misser jo så jævlig mye. Gjør han mer damage når han er full, er det? Ja. Ok. Og han healer veldig mye mer. Ja. Tror han slower, så har vi han. Nice. Nice, dude. Her tror vi vi. Maybe? Hope so. Alle over er nasty, altså. Jeg tror jeg stunner en creeper, sorry. Altså. Jeg bare slår på Nexus nå, ikke? Good. Ok, good game, dude. Good shit, dude. Da tror jeg tilbake til platt 3. Ah, nice. Du er vel gull 3 nå? Nei. What the fuck, you should be. I need at least 5 more victories. Ja, man har losses i mølle, ja. Nei, jeg møste 30 og vinner 10 nå, så det er... Vi er der, ja. Ja. Jeg er på 70, så jeg må ha 2 wins til. Oh, really, dude? Yep. Jeg må ha en winspree, så jeg kommer over med. Ja. Fill in one more, or? Yeah, I'm actually done, I think. Ja, yeah, ok. Good. Good, good. Bare søv. Bare fatt jobb i morgen. Thanks for the games, though. Yeah, it was nice. It wasn't too bad today. The day was ok. Bortsett ifra den kindreden. Oh. Oh, yes. Oh well, see you tomorrow. Yeah, oh yeah, have fun. Oh yeah. Good night.